Men det var det vi hadde for dere for denne gang fra Scene Finnmark. Men vi er ikke helt ferdige. Vi skal få en låt til. En fantastisk låt som Agnete gjorde på Stjernekamp. Dere vet hva jeg prater om. Jeg skal ikke si hva den heter. Takk for oss, og så ses vi neste år. Kos dere. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler de skute. Kan hende du seiler tilfeldig som gjest. Kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et punkt som er fast, der du frakter din skjøre last. Det er nok at det står der og brenner, en trofast gammel venn. Har du fri? Har du lykte langs din vei? Har du fri? Et signal om viktig løy. En lampe som gløde i mørket, og lose deg ut og fra, som tar deg bort og hjemmefra, men også tar deg hjem. Vår Herre han sa det da jorda var til. La det bli lys, og det ble det. Så sette han sol og måne og stjerne opp, så vi kunne se det. Men de som han glemte i skapningens gry, er alle de som er dømt til å fly på havet i vær og vind, når skottet og mørket satt inn. Skarven flyk, og der seien svøm, ute på kanten av landet. Et hus i havet som står han av, og gjør en seiler så glad, så glad. Og roper så sjøens glatt, jeg vil bli søtt. Tusen takk.